Det här vill jag... Är det rätt lista upp här? Ja. Det här blir aldrig gått bra utan att dock har passat på mig. Ska vi se. Private. Kanske en sub här. Ah. Vi ska läsa in styrplatsen. Där tränger vi i alla fall sån rekordsätt. String SQL select stjärna från, jag tror det heter studieplatser. Heter det? Studier heter det. Varför gör det vanskligt när man ska göra det enkelt? Studie set standard set lik. Jag skriver current DB hela tiden. Det är den databasen som följer mellan med access. Men det kunde ju ha en annan databas här. Du kan likadant bruka access mot andra databaser som Microsoft SQL och andra ting. Men det är väldigt grejt när vi har den som är innebyggt. Current DB dot open record set string SQL. Okej. Med detta sättet du while not end of five, jag skrev det här ganska många gånger nu. Och vad ska vi läsa in? Jo, nu har vi fått ett nytt studium. Så vi måste tälla upp antal studier med en. Nu har vi gjort det. Så måste vi öka ägare här. Redeem preserve studieplasser. Och vi vill att det ska gå från en och till antal studier. Yes! Då har vi fått en variabel. Och så må vi skriva att studieplasser sitt sitt studium är lik. Nu måste jag checka vad det heter. Och här är det så fantastiskt att ha en studium, ja, och antal platser. Här är det väldigt grejt att ha en stor skärm. Slipper du att tulla. Studium. Och så studieplatser. Sitt antal platser är lik antal. Det är nog en fel här sted. Och så må vi ta hur många studenter är på det studiet här nu? Null i starten. Så gör vi ingenting med studenter. Är vi förnöjd? Move next. Loop. Close. And vid. Och end sub. Sonja, där vet du. Jag ska gjort ut något. Då stämmer det. Det var ett land rart och sådär. Yes. Men då har vi läst in antal studieplatser. Och det har läst in till globala variabler. Så vi huskar det där. Och allt är fryd och gammal. Och så var det sökarprioriteringar. Yes, och har vi ett nytt standardsätt. Sätt, std, sätt, lik, current, db.openrecordsätt. Men ser du, det är grejt att dytta sådana ting så det här in i egna subbar så vi får lite unna. Det är en detalj.
Vi har gjort det 1000 ganger før, vi kan det. Det er jo her egentlig selve programmet begynner. Yes, og her må vi lese gjennom hele listen. Kanskje vi skal skrive rett. Ok. Nå har vi fått her kommer altså en søker. Han Ola kommer hit og vil inn på UiO. Denne der består av poeng, søker id, studium prioritet. Trenger vi prioritet? Nei, tror ikke det. If ledig plass studium, den legger en søker. Nå er han ikke søker lenger, nå er han student. Ok, da må vi opprette en plass her. Ja. Den er kanskje litt dum. Vi sier her at S er lik Finn studium. Yes. Og så spør vi, hvis antall plasser er et studie, sant? Neida. Der, endelig. Antall plasser er større enn dette her. Antall studenter. Er vi enige at det betyr at du er ledig? Vi har flere plasser på det studiet enn vi har studenter. Ja. Da legger vi inn han Jøken her. Da må vi si. Da tar vi den. Skal økes med 1. Og så må vi ta array vårt. Hva heter array? Det heter studenter. Her gjelder det å holde tunge beint i munnen. Yes. Da har jeg økt antall studenter på dette studiet med 1, og så må vi legge inn han Jøken her. Lik søker i det.
Jeg tror vi har gjort alt vi skal gjøre, jeg. Vi kan jo kanskje skrive ut hvem som har kommet inn på hva slags studie. Det kan være greit at ja. Vi kan jo tilby det en egen kommando. Hva skal vi ta oppfitten? Altså, vi har jo alle data nå, og jeg tror det her skulle fungere. Det er at de som ikke har kommet inn noe sted, vi ikke får beskjed, det er ingen som får beskjed at de kom inn, så vi må kanskje, vi kunne kanskje gjøre her. Printe ut at Per nå kom inn på studium, sånn og sånn. Men vi kunne tenke oss å gå inn i her. Så vi lager en ny knapp. Si vi sier Nei, forresten, vi hadde en ting vi ikke hadde laget her. Finn studien. Det er en funksjon, for den skal returnere en verdi. Ta en parameter. Og det er en string, og den har verdioverføring, og den skal returnere en integer. Som er og her skal vi se dim is integer. Kanskje vi skal få vekk den caps-locken. Dim is integer. Og så går vi gjennom hele listen, for i lik 1 til antall studier. If studier av i, det heter ikke studieplasser, heter det, var så dum å kalte det, vet du. Studium, nei. Det er indeksen returnerer. Exit function. And if next i. Ukjent studium. For sikkerhets skyld, men det skal ikke skje at vi kommer bort hit. Da kan vi debugge. S glemte jeg å definere. Yes. Det vi kan gjøre nå, vi kan kjøre det her stille og rolig og se hva som skjer. Vi kan save det først. Og så kan vi ordne det med her med utskrift. Kanskje etterpå. Ok, det første vi gjør er lese inn studieplasser. Det første studiet vi leste var med UiO. Og det her ser ut som det går bra, så jeg tar Ctrl-Shift F8, så sier jeg kjøret av det. Første søker. Det er han, var det Ola vi kalte han, som skulle på medisin i Bergen. Og Finn studium. Der fant han med UiB, var det han spurte om han her. Går ut, svaret er 2. Vi øker antall plasser i Bergen fra 0 til 1. Vi øker R-greie og legger inn han Ola. Så nå har han fått plass i Bergen. Ja. Hvis vi ser på den her R-greien vårt nå, den her R-greien.
vi må passe på at vi ikke lar Ola komme inn i Tromsø også. Så vi egentlig må kvitte oss med Ola her. Ser dere hva det poenget? Vi ga en plass i Bergen. Hvis vi får sette her nå sin nestling, gir vi en plass i Tromsø. Det er ikke særlig lurt. Det er samme Ola fyller opp rundt omkring. Men det gjør vi veldig enkelt. Vi husker bare den siste studenten er nok det her. Og vi sier at den siste studenten er lik blank. Og så sier vi at det gjør vi inni her, for vi skal bare gjøre det hvis vi gir noen plass. Og siden de kommer etter hverandre i listen, så må vi bare passe på. Kan vi jukse litt her nå. Ja. Da kan vi kjøre på nytt igjen. Vi kan save, vi kjører på nytt igjen. Den skal trenger ikke vi lenger. Sett på en opptak. Vi kan komme helt til hit. Vi har kjørt i hele programmet. Og her er løsningen. Jeg håper at ikke, kanskje vi har lagt litt for mange plasser. Jeg tror vi kanskje skal kjøre en gang til, og så skal vi endre litt i arkivet vårt her. Jeg ser at det er litt mye med fem plasser der. Vi gir to plasser på alle studier. Veldig dyrt. Unntatt noen vold da. Da. Dette er da vår fasit. Så skal vi se om det her. Nei, må jeg. Ja. Litt tungvint. Jeg måtte legge inn noter. Hæ? Hva skjer det nå? Jeg må kjøre en gang til. Jeg var veldig for kjapp. Nei. Jeg vet hva som skjer. Vi har fylt
opp vi må ut. Nå må vi inn igjen. Herregud, skal vi gå til. Vi må... Home, you, design, you. Vi må vel kanskje være inne i debuggeren for å få se det da. Vi kjører en gang til. Der. Hva er det som skjer her? Det er bare det du har slettet. Hva? Åja. Det var ikke lurt. Nei. Ok. Rattet forsvant. Jeg så ikke. Jeg søker et kommende studio. Ja. Da får vi håpe at dette går bedre. Da kan vi gå ut av den, og så kan vi se på prioriteringen her. Eller enda ved den. Ok, Ola kom inn med UiB. Det er rett. Ingen som protesterer på den. Jens kom inn med UiB. Og da er det fullt på medisin i Bergen. Nina, kom inn på med UiB? Nei, hun kom inn på IT Molde. Hvorfor det? Fullt i Bergen. Kom inn på Norrøn Volda? Nei, hun fikk plass der. Derfor ignorerer vi henne her. Else, hun kom inn med UiO. Og vi hopper helt ned hit. Anna kom inn i Molde. Nå er det fullt i Molde og i Bergen. Hun har Anna der, ja. Så var det Per. Kommer han inn med med UiO? Nei, det er fullt. Kommer han inn i Bergen? Nei. Hvorfor kommer han ikke Per inn med med? Jo, han kom inn med UiO, det var ledig plass der, selvfølgelig. Det var den siste ledige plassen. 1, 2. Nils derimot, han søker på med UiTU og kommer inn selv med en dårlig poeng. Fordi at ingen har søkt der. Han er den første som søker det som første prioritet. Og Jonas, kom han inn med IT Molde? Nei. 1, 2, de to har fulgt opp plassene. Men han da kom inn da ved Siving NTNU. Så har vi Torbjørn. Han søkte i Tromsø. Og da kom han inn. For det er bare to stykker som har søkt dit. Og nå er det fullt der. Kåre kommer ikke inn i Molde. Han får sin andre prioritet ved Siving NTNU. Og så Kari til slutt. Hun søkte med UiB. Der er det fullt. Søkte IT Molde. Der er det fullt. Kom inn på Norrøn Volda.
Det som var kluet her da, kan du si, det som var det geniale. Det som var det geniale var å ordne denne køen her på prioritering. Når vi har gjort det her, så har vi egentlig løst oppgaven. Bortsett fra at se hele listen. Ola, den i Norge som har best poeng. Han velger helt fritt. Velger Bergen og kommer inn der. Så kutter vi den der. Og hva gjør vi det? Jo, for vi ser at neste søker er han vi nettopp har gitt plass. Altså ser vi ikke på den. Så vi ignorerer den. Vi ignorerer han bare hvis han fikk plass der. Hvis han ikke fikk plass der, da vil den være aktuell. Derfor satte dette her siste søker kun, egentlig skulle kalt den siste søker som fikk plass. Vi satte han inn i den setningen der vi fant ut det var ledig plass, og det er viktig. For ellers eliminerer du han fra søkerlisten i det hele tatt. Sant? Men med Ola er det greit, han kom inn på første prioriteten, og da er regelen, han skal ikke få flere tilbud. Den neste som kommer er Jens. Samme for Med UiB. Oppfyller siste av de to plassene der. Den ignoreres. Nina søker på Med UiB. Hva gjør vi med hun? Ingenting, det er ikke plass. Neste gang kommer Nina opp. Vi gitt i Molde. Hva gjør vi med det? Da er det plass. Hun settes inn der. Hun søker på noen Volda, men den blir ignorert, for nå har hun allerede fått plass. Altså så gir vi laffen. Nå er hun blitt siste som fikk plass. Den siste søker. Og videre nedover. Så det vi kunne se på til neste gang, det er hvordan vi skal skrive studielister for hvert enkelt sted. Det er veldig enkelt da. Vi går inn i denne tabellen studieplasser på hver enkelt ledd, og så skriver vi ut navnet. Hadde vi hatt 5 minutter skulle gjøre det, men vi kan gjøre det neste mandag. Nei, onsdag selvfølgelig. Må høre orden på de gode kursene mine. Vi takter ingen forelesning torsdag, men onsdag er det forelesning. Da kan vi legge ut det her, og da kan vi legge en liste over alle som får plass på de forskjellige studiestedene. Som da kan lage grunnlag for et sånt brev der du sier velkommen til studiet, sånn og sånn. Det eneste er at vi ikke har håndtert det, de er stakkene som ikke får plass noe sted. Men det er selvfølgelig til pass for dem, for ikke de søkte på noen Volda til slutt. Så får de ha det så godt. Men vi kan takle det ved at vi, hver gang vi kan se på hele søkerlisten. Så det som kunne vært rimelig her, det var opptatt studiested. Opptatt på studium, det vi kaller det her. Yes. Så vi forteller hvilket studium de er lagt opp på. Det var veldig lurt. Vi kan ta det med her. Det er så vanskelig med sånn liten skjerm der. Jeg var lurt på, kan jeg få lov å endre på den nå? Nei. Det får jeg ikke lov til fordi at det er ikke klart identifisert hvem jeg har. Så problemet her er da at vi må
update. Tenk jeg kunne huske det her fra en øyeblikk til neste. Søkere. Sett kommet inn på lik og så må vi ha en sånn sluttapostrof vi bør på den. Ok, søker id opptatt på, sant? Det er ikke H på meg, altså. Tror du det skal studie der? Opptatt på studie. Og så er det en liten... Kortere. Skal vi se. Det er godt at dere ikke er helt sikre for dere heller. Opptatt på... Studie. Yes. Og så må vi, er det en liten, det er veldig bra at den gikk i feil, for jeg glemte en liten ting her. Where, ja, for ellers ville jeg sagt alle inn på det studiet. Ved søker ID er lik, vi må bare vente, vi ordner samordnet opptak her. Ved søker ID er lik, søker ID, og yes. Please. Se hvor flott det er. IT Molde med du er jo. Og hvis noen er blank her, så kan vi si dessverre er det ikke kommet inn på noen av de studiene du søker på. Så Ola kom med du i B. Ja, det her er riktig her. Så da har vi løst det problemet. Jeg tror ikke vi gidder å styre mer med den der. Jeg legger opp linken til den. Det andre er å skrive ut de listene, jo egentlig peanuts. Det er egentlig bare å sortere den listen vi har laget der.